men da fullførte vi den i hvert fall. Skal vi se. Ja, jeg vet som sagt ikke hvor disse bilene er. La meg prøve igjen på trading da. Nei, de dukker ikke opp her, så de må være på vanlig... Hva på siden ikke du spiller story mode? Ok, nå har vi turnering, ja. Saturday Night Drive. Oh, shit. Så det er vel hvor mange race er det? Er det tre, eller? 14th and mine reverse. The lowdown, it's all drag from dusk. Å, oh, nei. Det er drag-race, ja. Det burde jeg sett på bildet, egentlig. Men det er turnering. Four heats before the night's out. Ok. Å, oh, fuck. Det måtte være drag-race, da. Det kunne ikke være vanlig circuit-race, liksom. Og så er det poeng for å... Jeg tror jeg har vært med på en sånn turnering tidligere, men det kan hende jeg husker feil. Vi ser hvordan vi klarer oss her, da. Vi startet, jeg nitrusa inn i en annen bil, faktisk. Det er første gang jeg har gjort det, da. Nå prøvde jeg en ny teknikk. Jeg vet ikke om det funket så veldig bra. Jeg tror ikke det. Oh. Han kommer noe jævlig av bak der. Hold deg unna, jeg skal i hvert fall andre plass. Jeg skal andre plass. Fuck off, jeg skal andre plass. No! Åh, fy faen, han kom så jævlig plutselig av bakfra der. Men jeg klarte å redde inn en andre plass. Vi fikk 6 poeng. Ja, jeg er fornøyd med det. Der prøvde jeg litt på litt sånn forskjellige ting. Jeg vet ikke hva jeg gjorde, men det var nok den andre plass i hvert fall. Jeg skiftet litt for kort, og plutselig brukte jeg nitrus, og så, ja. Jeg er ikke så jævla dreven på det drag race-greiene der, må jeg si. Jækla mye forskjellig skyte var her nå. Jeg håper ikke det er han som var på førsteplass i sted som kom på førsteplass nå. Åh! Vi får en andreplass igjen da, men det var ikke han som... Åh, dæven da, der traff vi den i hvert fall. Fikk ikke... Nei, det var Jet, ja. Fuck! Han har 16 poeng. Jeg håper ikke at han er så jævlig god at han hver gang får førsteplass. Nå må han få en treplass igjen og sånt nå, altså. Hvis ikke så blir det en andreplass på vår show, altså, hvis vi fortsetter sånn som det er. Jeg vet liksom ikke helt hva som er det beste strategien her, for å være helt ærlig. Damn. Det er faen meg Jet igjen, ass. Fuck off, Jet. Kom tilbake. Get back here! You fucker! Crash i de. Ja! Ja! Nei! Åh! Jeg hopper! Wow! What the fuck er det som skjer? Holy fuck, hva var det reset der? Han krasja, og så plutselig låte jeg på å kjøre i noen anleggsgreier. Ja, han kom på treplass. Hva faen skjedde der? Vi vant, det er det viktigste, men der skjedde det mye greier. Han krasja faktisk i hva noe enn det var for noe som skjedde i de to bilene, og så kom det en trikk, og så plutselig var det en topp, og så... Du måtte ta det opp for å unngå trikken nå, tror jeg. Vi... Ja, det er uavgjort mellom oss og Jet, og det er siste race nå. Ah, shit, det er siste race. Det er uavgjort mellom meg og Jet, den som vinner av oss to det her nå. Vi er nødt til å komme før Jet, i hvert fall, uansett. Åh, shit. Crap. Jeg er nervøs. Jeg er nervøs. Vi er nødt til å slå, i hvert fall, Jet her. Åh,
jeg overdrifter så jævlig. Jeg har ikke flere, jeg har ikke min nitro, så jeg ser Jet. Blokker Jet hvertfall. Å shit, jeg følger ikke med! What the f... Jeg følger ikke med på driftinga. Å, Jet er rett bak meg, Jet er rett bak meg. Fuck off, Jet. Fuck off, Jet. Hva som skjer? Nei, UPS-bil! Å nei! Åh, dæven. Åh, der fucka jeg så skikkelig opp, men jeg holdt meg foran Jet. Jeg hadde nitro, så jeg følte det hjelper veldig når jeg bruker den. Åh, vi vant akkurat over Jet, tror jeg. 28 poenger med 2 poeng, så vant vi. Åh, fy fader, den var close. Unlocked 14th Vine Construction Drag Track. Ok, ja. Main Street Drag Track. Ja, ikke at jeg kommer til å spille det på fritida. Da holder du å spille de her, egentlig. Åh, fy faen, det var litt av en turnering. Kanskje vi har cuts inn her også, da. Så det virket som det var litt sånn stort kapittel vi fullførte nå. Åh, fy fader. Det var litt av en turnering. Faen, mye poeng vi har da. Det er veldig bra. Vi har ikke så veldig mye å bruke det på nå, da. Men hvis jeg, så langt jeg klarer å fullføre på hard, så gjør jeg selvfølgelig det. Men hvis jeg må ha 3-4 forsøk og jeg fortsatt ikke klarer det, så går jeg selvfølgelig litt ned på vanskelighetsgraden da. Men nå har vi fått et par nye ting her. Sprint, kanskje jeg skal ta med en sprint. Nei, vet du hva, nå har vi kommet så inn i drag race. Nå har vi kommet så inn i drag race greien at nå tar vi den der også. Med en gang. Time to put up or shut up, punk. Make a name for yourself by putting yourself number 10 on the drag rankings. Åja, så vi blir nummer 10 på liksom drag race-greiene og på circuit. Det er liksom forskjellige rangeringer da, på de forskjellige kategoriene da. På circuit, drag race, sprint. Det er sikkert mange sånne forskjellige leaderboards, rett og slett da. Det var den ene banen vi spilte på i sted. Ok. På nå, der brukte jeg på 9000, ja. Åh, jeg ligger langt foran. Åh, hæ! Ikke jinx det, ikke jinx det. Pass på UPS-bilene her, det er vel her det var trikk, tror jeg, så pass på. Ja, du vil ikke ligge på høyresiden der, for da blir du fucked! Åh, crap! Whee! Hvis du lå på høyresiden der, det var der bilene tok til høyre. Det var der han Jet ble fucked over, for det var en bil som tok til høyre der. Ok, nice. Den vant vi. Ganske solklart. You're now ranked 10 drag race mode, ja. Fantastisk. Nei, det er moro å spille det spillet her redan. Det er moro å få tid til å ta opp litt igjen. Jeg føler jeg sier det hver eneste video nå, men jeg har hatt veldig mye jobb i det siste, og har jobbet mye, og da har jeg ikke tid og orker ikke å ta opp, men nå har jeg tid og orker å ta opp. Så da er det veldig nice å komme inn i en sånn rytme igjen. Ok, vi tar sprint challenge. You'll be number 10. Det er veldig nice. Det er enda en som vi kan være nummer 10. If you get to the city plaza in Chinatown first. Først, ja, skal vi rese mot andre? Er det det som skjer nå? Eller er det bare meg som reser mot klokka? Jeg tror det er bare sånn klokkegreier siden det er sprint. Jeg tror ikke det er... Nei, kanskje det er andre bilister med her? Rankings boards often to see where you... Ja, jeg glemmer å sjekke det. Best racers in the city, ja. Det er der med andre, ja. Hva kul den gullbilen der. Holy fuck. Det var kul. Nice car, bro. Holdt jeg på sin bil. Nice bil, bro. Ok. Vi ser hvordan den banen her er, da. Får se om vi trenger flere forsøk på å vinne den her, eller om vi klarer den på første forsøk. Han krasja. Too bad for you. Jeg klør på nesa. Dårlig tidspunkt å klø seg når du kjører bil. Åh! Åh! Åh, dæven! Fikk jeg krasja der, det var et under. Du kopierer meg veldig nå, altså. Eller er det jeg som kopierer deg? Åh, Dirty Racing! Sorry! Sorry, men ikke sorry. Jeg bruker ikke 9000 enda. Og vet du, jo, det er bare en runde. Jeg hadde... I huet mitt så hadde jeg fått meg at det var bedre enn en runde. Men det er det ikke. Men jeg tror jeg er ganske langt unna slutten nå, så jeg vet hvorfor jeg allerede brukte den der, egentlig, for å være helt ærlig, men... Fuck it! Oi, oi, jævlig barrel! Do barrel! Rett og slett. Faen. Fjerdeplass, ja. Æsj.
Nei, men det... Åh, Jesus Christ! Helvete, jeg spinner. Veier ikke den bilen min en dritt, eller? Den spinner jo 40 000 ganger rundt når den bare krasjer litt med en... liten bil. Den snarveien burde jeg tatt. Nei, det blir nok ikke bra resultat på det greiene her. Når jeg krasjer to ganger som jeg gjorde der, og... Ikke har nitrus eller noen ting, så hva faen er det den her går enn da? Det var en ny en! Den snarveien her har jeg aldri sett før, what the fuck? Ok, ja. Nei, det blir ikke noe seier her, gitt. Dette må jeg ha et forsøk til på. Bruk det opp all nitrusen min nå. Klø på nesa igjen. Ja, det er de bilene som fucker meg veldig ofte over, synes jeg. Dessverre. Lite krasj i de, så spinner du halve kloden rundt. Skal jeg treffe de i hvert fall når jeg passerer mål her. Treff de, treff de. Faen. Traff heller en vegg i stedet. Ok, vi prøver igjen. Det var... Nå var det ikke noe, opp å si, hva heter det, fortauskant som fucka meg over. Nå var det at jeg gjorde en bear roll. Jeg har ikke tid til å gjøre det midt i et race, men jeg gjorde det. Do a bear roll, og så gjorde jeg en... spant jeg rundt 3-4 ganger. Krasjede han veldig nå, ja. Spant rundt 3-4 ganger etter å treffe en liten Toyota. Eller hva noe enn det var for noe. Ok. Nei, det er bare la være å krasje hvertfall, så er det litt bedre. Åh, men det er jo så jævla trafikk her at det er jo ikke bare det, heller. Åh! Kikker jeg egentlig bare på de der bilene som kommer imot, så jeg sørger for at jeg i hvert fall ikke krasjer i de. Det var en sånn blå bil jeg krasjet med i sted. Ok, ikke bruk nitrusen enda. Det er for tidlig. Shit. It is too early, man! Åh, ok, ja. Krasje i vegger og sånt, det er greit. Bare ikke der i bil her. Ikke de sivile bilene som kjører rundt, hvertfall. Jeg gjør litt sånn dirty racing og kjører i konkurrentene dine, da. Det er jo bare moro. Og trikk. Trikk! Ikke noe snarvei rett frem nå. Meide ned de der... Jeg vet ikke hva det var for noe, om det var gjærer eller... Heldigvis så veide de ikke så mye, så vi gikk ganske kjapt gjennom de. Åh. Fikk vi til den svingen ganske greit også, deilig. Men nei, det er en som er rett i ræva på meg, ser jeg. Oi. Åh, crap. Hva må det her? Til og med 9000 så kommer jeg ikke forbi den. What the fuck? Åh, crap. Ok, her må jeg få opp litt dirty racing, sorry, men nå er målet rett her. Jeg kan ikke tape akkurat nå, for nå... Kom igjen. Åh, målet er rett her. Nei. Kom tilbake! Åh, jeg skulle hatt nitrus nå! Åh, what the fuck? Plutselig spinner han så faen rundt da! Hva faen var det? Han kjørte litt ekstra fort, og i tillegg så bare svingte han frem og tilbake, og... Splash level 1 Vinos, what the fuck er det? Faen, vi må ha et forsøk, TV. Faen, jeg trodde jeg hadde det. Han passerte meg akkurat på slutten der, og så hadde jeg ikke noen nitrus, og så... Tok han seg et lite sånn kokainsniff på slutten der også, og han ble en sånn der... Woho! Kjørte til venstre og høyre veldig kjapt. I'm fast as fuck, boy! Neida, vi prøver igjen. Oi, han tror jeg... Han krasjet ganske greit der, ja. Stakkars. I hvert fall bra at vi får litt XP og litt points, selv om vi ikke vil vinne, da. Det er bra. What the fuck, bremsa han, eller? Eller krasjet han? Plutselig så bare tok han en skikkelig holdt. Stoppe opp. Helt greit for meg. Nå skal jeg spare den nitrusen til slutten, altså. Det tror jeg faktisk jeg skulle... Jeg synes ikke den hjelper så veldig mye, da. Jeg klarte fortsatt ikke å passere ned, liksom. Nå skal jeg passere med å bruke nitrusen, og bare... Neida, det skjer ikke. Det var litt rart. Kan hende jeg må dyte litt skittende triks her, altså, hvis han... Hvis han prøver å passere meg igjen. Åh, fuck off! Du skal ikke bli inne på den her.
han ble ikke med. Han er rett bak meg, ass. Helvete! Det her han har passert meg tidligere! Det skal ikke skje nå. Nei, ikke noe krasj i noen bil her nå. Ok, kom igjen, kom igjen. Come on, baby! Ikke la han passere deg nå. Ikke ha noen nitrus eller noe bullshit nå. Åh! Åh, fy faen! Han begynte å komme så jævlig på slutten der, men heldigvis så... Vi vant. Et par forsøk, så klarte vi det, vet du. You have unlocked 2003 Subaru. Ja, men hva faen er disse bilene da? Broadway Sprint, ja. Number 10, ok. Åh, fy faen. Vi klarer det på hard, da. Det er ikke dårlig. Det blir intenst også når det er litt høy vanskelighetsgrad. Da blir det jo mer belønninger også, da. Så det er bare bra at vi fyller opp den banken. Da har vi 24 000... Er det penger, eller er det poeng? Jeg er litt usikker, men jeg sa Eddie. Er det han som fikser på bilen min nå, eller? Jeg vet ikke, fader. Skal vi se hva vi har nå? Har vi lap, knockout og sprint? Ok. Men jeg tror vi tar og avslutter her, folkens. Jeg ville bare ta opp litt Need for Speed. Jeg har et par andre ting jeg vurderer å gjøre, så derfor vi avslutter her. Men tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Need for Speed Underground på kanalen, eller hvis dere liker den serien her generelt, nå vet jeg ikke hvilken del vi er på nå. Jeg har lyst til å si 9 eller noe sånt nå, men jeg er ikke helt sikker. Men det er veldig moro å spille det spillet her, fordi jeg vokste opp med å spille det på Gamecuben. Så ja, legg en like som sagt hvis dere liker å følge med på disse videoene, og noe av det aller viktigste dere kan gjøre er å abonnere. Det hadde vært veldig kult hvis dere kunne gjort det, folkens, for da klarer vi å få den kanalen her litt større. Det hadde vært kult om vi kunne klart å nådd 1000 abonnenter, og jeg vet ikke om dere visste det, men det er helt gratis å abonnere på YouTube, på kanalen, i hvert fall på min kanal, så er det helt gratis, så det koster ikke dere et øre, så vær så snill og trykk på den abonneringsknappen hvis ikke dere har gjort det, for det hjelper meg så utrolig mye. Og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.